Velkommen til næste gang. Og i sommer får vi til at have 4 Simba-lever. Nej! Altså, det er Simba-lever. Okay, men vi får have 4 Simba-lever for tikkene som ganger i øren til 5. klasse. Kom vi, så får jeg og Simba grøye tikkene fra, kan vi få gjøre av Simba-lever. A Simba-leven og gjør vi ordentlig nekst utslut. Vi er ute til det regner, vi er ute til soleskøyner, vi sparsker fotball og vi griller til alt mulig til å være en Simba-leven. Og i Nesvik har vi også en døylig spillpost. Vi har en flott klatreborg her man kan klatre alt mulig. Prøv ikke her. Her er fort røyp man kan klatre opp hvis man... Simba kan gjøre! Det går så klart! Kom vi får man prata det. Ja, kom! Det var så visst. Ja, jeg vet det var Simba. Du er så rønlig kjøter at du. Alltid. Oha, men høy, Simba. Hikke her, du klart å løgne bjergjevesten. Så ikke. Jeg opp. Så løys. Så. Hvis du kommer vi og kunne Simba-lever som så kan du også fære ut av drekva og ha det ordentlig stått sammen med innbøkken. Man kan gå få karm. Ja, man kan få karp, og det er ordentlig stått til å lukke alt, Ja, Simba. det er mega stort. Mega stort. Jeg vet ikke det. Elskar rekva, men nekka som viktig at man rør her i Nesvik til, er nemlig nekka som byrjar ved B, Simba. Hva er det til? Bom. Det er ikke ordentlig bom, men det er Okay. Gerskevest. bjergjevesten. Ja, kom nu. Alt du skal prøve. Ja, kom. Ok. Ikke med. Jeg tar det, så nu får jeg øyne og hoppa! Nu hender det kan man nästan leo, men vi djeva så at jeg lukka fortelle deg hva emne verer av Simba-leven og New York. Simba, hvor du hva emne verer? Nej. Det var faktisk nesten det som du sang. Hva var det du sang? Jesus bedste bad mamma. Nettopp, og emne av Simba-leven og New York er nemlig beste viner. Og hva er det beste viner alltid gjør, Simba? Det var klem. Ja, tar djeva for nøren og et ordentlig klem.